Livskraftig 100-åring som vi ser her i dag, og som utifra den historien som Ludvig fortalte, så det en utrolig, har vært en utrolig viktig bidragsyter opp gjennom mange år i Kvinesdals næringsliv. Hans beste navn er jo forbundet med kvalitet, og har virkelig opp gjennom årene vært med å sette bygda på kartet. Ikke minst er det du, Ludvig, gjort det. Du ble en av to kvinneler som ble utnevnt til æresborger av Kvinesdal. Og det i statuttene for å bli det, det er som sagt det at det skal gjøre bygda seg kjent langt utover landets grense. Så Hunsmidsnavnet og Kvinesdal har det bakt utrolig mye rundt i verden, og det er med stor takk skyldig for. Ikke minst så har du, som den gründeren du er, vært med og hjulpet til. Når vi fikk en utfordring i forhold til veiomleggingen av Kvinesdal 2006, så ble det en dugnadsinnsats mellom hele næringslivet i Kvinesdal. Og der var også Ludvig Hunsmid en viktig bygge. Men jeg tror jeg vil benytte av det å si noe om det er viktigheten å ha denne bibelmannsen som vi har i Kvinesdal. Med disse tre verstene, og ikke minst det vi ser her i dag. Det er viktig for å utvikle Kvinesdal som handelssentrum som leder. Her kommer folk, vi kjøper vin, legger dikker på vin, det er på service. Men vi vet at de legger utrolig mye igjen, også i de andre butikkene i Kvinesdal. Og sånn sett så er det at vi har så flott vinsenter i Kvinesdal, vært med på å gjøre at denne bygda her kunne utvikle seg. Så jeg vil bare gratulere dere med 100-årsjubileet. Jeg håper at, ikke bare håper, jeg tror og jeg vet at dere vil videreutvikle dere. Og at dere er med på å gjøre det dere har gjort frem til nå. Den gründertanken og den utviklingen som dere viser i forhold til mange andre prosjekter i Kvinesdal, er vi som sagt stor takkskyldig. Så med det gratulerer med dagen, og så har vi en liten hilsen. Den er litt symbolikk, tror jeg, i forhold til det du drev med din pokal og din løvbalkrans og sånn. Så den vil jeg gjerne overlevere nå, Ludvig. Så tusen takk for det dere har vært, og gratulerer med jubileum, og lykke til videre.